Skyhøye boligpriser i byene stenger mange ute fra boligmarkedet. Samtidig er prisveksten så lav i distriktene at ekspertene advarer mot å bygge nye boliger der. Er det noe galt med boligpolitikken? Og hvem er egentlig vinnerne og hvem er taperne i dagens boligmarked? Dette er Nord-Norge i verden. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Vi har med oss forsker Karl-Erik Nyvold fra Kunnskapsparken i Bodø. Og Karl-Erik, du er jo en av hovedmennene bak rapporten «Tapere og vinnere i boligmarkedet i Nord-Norge». Og i rapporten så er en av konklusjonene at det er nødvendig å utvikle en mer aktiv og samlet boligpolitikk. Hva mener dere med det? Det vi har sett, og det som er en stor utfordring, er at det har vært en betydelig forskjell i formuesutvikling avhengig om du bor i en større by eller i distriktene. Og den kraftige veksten i boligverdiene i byene hindrer mobilitet, og prisnivået er nå så høyt at stadig flere klarer ikke å komme seg inn i boligmarkedet. Samtidig ser vi at det er en betydelig risiko ved å bygge nytt i flesteparten av kommunene i landsdelen, da markedsverdien vil være lavere enn kostnaden ved å bygge. Men når du snakker om mobilitet, så da kan man jo konkludere med at den mobiliteten som rammes, det er jo fra bygd til by. Ja. Mens mobilitet mellom byer, den er jo for så vidt, den lever jo som man skal, i og med at prisnivåene mellom byene er ganske like. Ja, man ser jo at Tromsø ligger jo en god del høyere enn Bodø og de neste på lista her. Men det som også er liksom interessant er å se på mobilitet mellom by til distrikt også. For selv om boligprisene er betydelig lavere i distriktene, så er det veldig få boliger som omsettes. Og det er flere grunner til det. Det ene er at markedsverdien av boligene er så lav at disse boligene blir aldri lagt ut for salg i markedet. Du arver gjerne en bolig, og så bruker du den som fritidsbolig i stedet for å selge den, fordi at det ikke er utsikter til den store inntekten på det. Og så ser vi samtidig at Airbnb og den typen plattformer gjør at det er mer lukrativt å leie ut på korttidskontrakter enn å omsette boliger i markedet. Mm. Men hvorfor er mobilitet viktig? Nei, det handler om å kunne flytte personer i arbeidsmarkedet etter der det er behov for dem, og gi folk mulighetene til å ha en karriere og flytte på seg der de ønsker. Så for Nord-Norge, som man snakker ofte om at vi har et stort potensial i Nord-Norge, vi har et potensial innenfor fisk, innenfor turisme, kanskje også innenfor mineral, så vil det være, altså en manglende mobilitet, det vil da være direkte et hinder for å ta ut dette potensialet. Ja, det tror jeg vi kan si, absolutt. Hvis man ikke kan flytte, eller har mulighet til å flytte, som følge av at du enten ikke har den formuen du trenger for å komme deg inn i boligmarkedet et sted, eller at det finnes egnet boliger til leie, eller andre forhold som gjør at du ikke klarer å flytte på det, så er det jo en utfordring hvis man ikke klarer å få tak i den kompetansen som trengs rundt omkring i landsdelen. Det er gunstig å investere i bolig fordi at boligprisene stiger, men på landsbygda så er boligene billigere å kjøpe, i den grad du får kjøpt de. Og det er også da selvfølgelig en lavere prisvekst på det. Men kan man ikke forutsette da at de som kjøper billige boliger på landet, de har mer penger til overs og kan spare pengene sine i stedet for, og på den måten henge med i galoppen? Jo, og det var jo en hypotese vi hadde når vi startet arbeidet med denne rapporten. Så vi sjekket derfor ligningstallene for innbyggere i kommunene med ulik sentralitet. Og selv om man har langt lavere gjeld og gjeldsvekst i de minst sentrale kommunene eller distriktene, så har bruttoformuen og bankinnskuddene i snitt økt mest i de sentrale kommunene og de større byene. Og vi ser jo også at bruttoinntekter er jo høyere jo mer sentral en kommune er. Men de generelle trekkene er i hvert fall at du sparer ikke mer i de mindre sentrale kommunene. Det kan man undres over. En annen tendens vi har sett, spesielt de siste årene, etter hvert som boligprisene har steget veldig, det er dette med foreldrehjelp. Boliglånsforskriften stiller krav til at man må ha så og så mye egenandel eller for å kunne kjøpe en bolig, og det er vanskelig for ungdommene. Og der kommer foreldrene inn, og så bistår de ungene med å få kjøpt boligene. Hva vet vi fra statistikken om hvor vanlig foreldrehjelp ved boligkjøp i Nord-Norge er? SSB la ut noen tall for 2018 nasjonalt, og de viste at halvparten av boligkjøperne i
20 årene får hjelp av foreldre eller svigerforeldre til å finansiere kjøp av bolig. Og så vet vi også at det er vanlig med foreldrehjelp også blant boligkjøpere i 30-årene. Og det er jo ingen grunn til å tro at utviklingen i Nord-Norge er noe annerledes enn vi ser nasjonalt. Hva tenker du om det? Hva sier det om boligpolitikken vår når det er sånn at unge voksne må ha hjelp for foreldrene sine til å komme inn på boligmarkedet? Ja, og det er sånn som boligprisveksten har vært, og særlig i sentrale strøkene, så har det for mange unge vært viktig å komme seg så tidlig som mulig inn i boligmarkedet. Det har ikke lønnet seg å vente noen år for så å spare opp mer egenkapital, for da har boligprisene økt mer enn man har klart å spare de årene. Og så ser vi jo samtidig at strengere krav til egenkapital ved boligkjøp har jo gjort at inngangsbilletten til det å kjøpe en bolig har blitt høyere. Jeg har lyst til å snakke litt om den prisveksten vi ser i det ganske Nord-Norge. Fordi at det er forskjellig. Det er ganske store forskjeller. Hvordan ser det ut? Hvor er veksten høy? Hvor er veksten lav? Det vi ser er at jo mer sentral en kommune er, jo høyere prisvekst har det vært. Selv om den prosentvise veksten kan være ganske lik mellom de mest sentrale og de minst sentrale kommunene, så er jo prisnivået så mye høyere i de mest sentrale kommunene. At i kroner og øre så blir det en ganske stor forskjell fra år til år. Det vi også ser er at hadde du bodd i Bodø eller Tromsø, så ville du som privatperson ha den formuesøkning de siste 5 årene knyttet til bolig, så ville det vært nesten 400 000 kroner høyere enn om du bor i de minst sentrale kommunene. Og det er jo tall vi beregner gjennom å se på gjennomsnittlig boligformue for innbyggerne i landsdelen og ligningstallene knyttet til det. Hvis vi ser på leiemarkedet, fordi en av konsekvensene med høye boligpriser og presset områder er at flere må leie. Og så skriver dere i rapporten deres også litt om Airbnb, som da har kommet som en kule de siste årene. Hva påvirkning har Airbnb på leiemarkedet? I forhold til boligmarkedet så vil det mange steder ikke ha noen spesiell påvirkning. Men i områder med mye turisme, og da særlig Lofoten og de største byene i landsdelen, så vil det Airbnb har en ganske stor betydning i forhold til leiemarkedet da, og det kan også begrense muligheten eller begrense tilgangen på boliger for sesongarbeidere, for unge og kanskje de som er mer vanskelig stilte på leiemarkedet også. Med at de her boligene ikke lenger er tilgjengelige for langtidsutleie da, men at det blir mer fokus på korttidsutleie. Og hva kan konsekvensene være? For hvis du ser på, la oss si Tromsø da, som er oversvømt av turister, og det sies blant annet at Airbnb er det største hotellet i Tromsø, i overført betydning. De som ikke har penger nok til å kjøpe seg inn på markedet, og så i tillegg blir priset ut av Airbnb, hva kan konsekvensene av det være? Nei, da er vi jo litt tilbake til det vi ønsker å avdekke med denne rapporten om utviklingen i boligmarkedet har begrenset mobiliteten, og det vil jo være et klart eksempel da, på hvordan den utviklingen som har vært i boligmarkedet kan ha vært til hinder for mobilitet. Med det du vet, Karl-Erik, det du har vært med på å skrive om i rapporten her, om disse ubalansene vi ser. Det er større skille mellom bygd og by, det er større skille mellom de unge som har foreldre med penger og de som ikke har foreldre med penger og så videre. Hva bør man gjøre fremover? Nei, vi har nå laget et godt kunnskapsgrunnlag nå i forhold til boligmarkedet i landsdelen, som gjør at de som utformer politikk har noe å ta tak i. Men vi ser jo imidlertid av den betydningen Husbanken har hatt for at flere skal kunne eie sin egen bolig. Og et tettere samarbeid mellom Husbanken, kommuner og private utbyggere tror vi kommer til å være veldig viktig fremover. Tusen takk skal du ha, Karl-Erik Nyvold, forsker i Kunnskapsparken i Bodø. Et av verktøyene man har er Husbanken. Og slik hørtes det ut da Filmavisen presenterte Husbanken i 1946. Gjenreisning og atter gjenreisning er den parole som prentes inn i folk hver dag, hver time. Gjenreisningsproblemet i sin helhet må løses. Alt er viktig og alt haster. Men fremfor noe annet er det vel i dag den skrikende bolignøden som avhjelpes. Og den vil bli avhjulpet. Hovedformålet med Husbanken var å bygge opp igjen landet etter krigen. Man kan hevde at Husbanken ble og har vært et av etterkrigstiden sitt store velferdsprosjekt. Men oppdraget til Husbanken har endret seg flere ganger.
I 1973 så finansierte Husbanken så mye som 70% av de boligene som ble bygd i Norge. Men i dag finansierer de bare ca. 15%. Lena Elisabeth Jørgensen er avdelingsdirektør i Husbanken, og hun er med oss på telefon. Og Lena, hva er Husbankens oppdrag i dag? Ja, Husbankens oppdrag i dag, det er jo å være en aktør som supplerer markedet der som privatbankene ikke er til stede. Vi bidrar også til boligfremskaffing for de som trenger det mest, de som ikke klarer å fremskaffe egne boliger, de som faller utenfor i boligmarkedet. Så det betyr at vi bistår kommunene, både med finansielle virkemidler for å fremskaffe boliger, og med kunnskap for hvordan type boliger og hvordan type boligproduksjon man ser behovet for der. Og så finansierer vi, som du er inne på, en liten del av privatmarkedet for de som enten bygger med veldig gode kvaliteter, eller de som også der trenger litt ekstra hjelp. Og vi har jo flere virkemidler som vi retter mot de ulike grupperne. Så vi endrer oss i takt med samfunnet. Mm. Og du snakker om de som trenger det mest. Kan du utdype litt, hvem er de som trenger det mest? Jeg ser på hjemmesiden deres, så snakker man om vanskeligstilte. Mm. Det er jo sånn at den tradisjonelle forståelsen av vanskeligstilte er jo gjerne noen som har knekket knærne og er bostedsløs og er litt sånn utenfor samfunnet på flere måter. Det er nok det bildet de fleste har av hvem en vanskeligstilt er, og sånn var det nok i stor grad tidligere. Så ser vi statistisk nå at en vanskeligstilte er mange andre også. Det kan være et samlivsbrudd som jager deg på kanten. Det kan være sykdom som gjør at inntektsbildet ditt blir vesentlig endret. Det er unge i overgangsfaser. Det er mennesker på vei ut fra rus og psykiatri eller fra fengsel. Det er enslige forsørgere. Så bildet av vanskeligstilte i dag er langt mer sammensatt og langt større enn det var for kun få år siden. Og så snakker man om to typer lån i alle hovedsak. Man snakker om startlån og man snakker om grunnlån. Ja, hva er startlån og grunnlån? Ja, grunnlån er jo dette gamle, tradisjonelle husbanklånet som de fleste kjenner. Det som har vært med oss helt fra oppstarten, som i 46 var til gjenreisning og få på plass boligproduksjon, og som gjennom 80-tallet ble brukt til kvalitetsheving i bygg. Det ble brukt når finanskrisen rammet på 80-tallet. Og det er nå tilpasset dit hen at vi bruker det til fremskaffing av kommunale boliger, og vi bruker det i noe som vi kaller for tilvisning, som handler om å fremskaffe flere utleieboliger i markedet. Og vi bruker det også til noen få ordinære boligprosjekter, altså utbyggere som vil bygge leiligheter, eller privatpersoner som vil bygge eneboliger. Mm. Det er grunnlånet. Og så har vi dette startlånet, som er en låneordning som fungerer sånn at vi som stat, vi låner det ut til kommunene, og så låner kommunene det ut til kundene. Og det retter seg mot denne brede gruppa med vanskeligstilte som jeg refererer til i sted. Startlånet er på en måte et lån for de som ikke får lån i privatbanken, og som av ulike årsaker havner i en situasjon hvor de sliter med å komme inn på boligmarkedet. Og veldig mange av disse folkene her trenger stabile boforhold, sånn at det er viktig for de å komme inn i et stabilt og varig boforhold. Hvis du ser på boligmarkedsutviklingen, spesielt i de store byene, der det blir dyrere og dyrere å skaffe seg bolig, ser du for deg at det vil etter hvert bli flere, jeg holdt på å si, i hermetegn vanlige lånetagere som vil måtte gå til Husbanken for å få et startlån? Ja, vi ser nok den tendensen allerede. Vi gjør nok det. Nå er det jo sånn at startlånet har jo et formål som handler om at du skal jo fortrinnsvis være en grad av vanskeligstilt, og hvis du har barn, så er vi litt mer lempelig på det, da, for vi er veldig opptatt av at barn skal bo godt og trygt hele livet sitt. Der du før kunne få lån i privatbanken uten egenkapital og uten oppsparte midler, der ser vi nå en større gruppe som ikke, altså de har så lav inntekt at de klarer ikke å spare seg opp egenkapital når de bor i leieforhold, fordi at leieforholdet har så høy leie. Så gruppa som trenger startlån for å komme i markedet, den blir større, den øker. Jeg tror ikke det er bare i de store byene, det ser vi nok også konturene av i mindre kommuner også. Mm. For det er klart at der er privatbanken enda mindre villig til å være med på laget, fordi at boligen har en lavere verdi for at det er distriktet. Ja. Hvis du ser på grunnlånet deres, da, som da er kanskje det som er nærmest å kunne sammenlignes med et vanlig banklån, bruker dere andre regler for, altså hvis du ser på en vanlig forretningsbank, så har du boliglånsforskriften, man krever 15% egenandel. Mm. Er dere underlagt de samme reglene, eller kan dere fravike det? Ja, altså vi er jo i hovedsak er vi jo underlagt de samme reglene, og for grunnlånet så krever vi egenkapital der også. Der kan du som privatperson få inn til 85% finansiering
for bygget ditt. Men startlånet er jo da rettet mot denne gruppa som heter vanskeligstilte, og noe av det som gjør deg vanskeligstilt, eller kan gjøre deg vanskeligstilt, er mangelen på egenkapital. Sånn at der er vi ikke underlagt kravet om 15% egenkapital. Akkurat, akkurat. Det, her, det lånet har et annet formål. Og så sa du innledningsvis at oppdraget deres har endret seg flere ganger. Mm. Og vi vet at regjeringen vil at alle skal ha mulighet til å skaffe og kunne beholde sin egen bostad. Hvis du skal se litt inn i fremtiden, men det vi nå vet om prisutvikling og så videre, ser du for deg hva som kommer til å bli det neste området der Husbanken kommer til å få en viktig rolle å spille? Ja, det tror jeg ikke jeg skal spekulere så mye i, men vi ser jo at den ønsket politiske retningen er jo å styrke eierlinja. Vi vet i dag at 8 av 10 i Norge er i sin egen bolig, men vi tror at potensialet er enda større faktisk. Vi ser også forskningsresultater som viser, altså som har positivt fortegn i forhold til det å eie sin egen bolig, både for barn og for voksne, og ikke minst dette for barn i forhold til å bryte sosial arv og få det inn i et godt spor for ettertiden. Det er viktig for barn å bo godt og trygt, å være i et bomiljø og være en del av et integrert samfunn, og ikke ha usikkerhet rundt om hvorvidt du må flytte det neste halve året eller det neste året. Det vet vi er viktig. Vi har en viktig rolle i forhold til å være med på eierlinja og forsterking av den fremover. Utover det så tror jeg ikke jeg skal spekulere så mye i akkurat det da. Men det du sier det er egentlig at det er en villa utvikling at så mange som mulig skal eie sin egen bopel. Ja, det er retning det politiske nivået i Norge har satt som føring. De ønsker og de vil at så mange som mulig skal eie sin egen bolig. Og så har det, som jeg sier, det har mange positive effekter å eie sin egen bolig, samtidig som vi vet at det er ikke alle som kan eie sin egen bolig, hverken basert på økonomi eller basert på boevne. Så for noen så må det finnes gode nok og egne leieboliger i markedet også. Så det er klart, vårt jobb er også å fremskaffe disse og sørge for at vi har et velfungerende leiemarked også i de byene, eller i de områdene som trenger det da. Men hvis du ser på boligprisstatistikkene som viser at ikke bare det å kjøpe sin egen bolig blir dyrere og dyrere, men også leiemarkedet blir dyrere, blant annet etter inntoget til Airbnb og så videre. Hvordan kan Husbanken legge til rette for et gunstigere leiemarked? Vi kan gi grunnlån med tilvisning som er en gunstigere finansiering. Det kan vi gi til utbyggeren. Forutsatt av at han leverer boliger i markedet, og det han da skal levere er 40% som kommunen forvalter, altså kommunen sier at her skal det vanskelig stilte inn, og så skal det 60% boliger inn i det ordinære leiemarkedet. På den måten så gir vi utbyggeren gunstigere finansiering, som skal gi lavere husleie. Vi skaffer flere boliger i markedet som også bidrar til å begrense husleienivået, fordi at det blir flere boliger tilgjengelig, ikke sant? Og i samarbeid mellom kommune, utbygger og husbank så mener vi at det skal ha effekt på prisveksten, at det skal begrense prisveksten, i tillegg til at vi fremskaffer bedre utleieboliger enn det vi har sett tidligere. Et mer regulert boligmarked, ja. Utleiemarked, er det vi vil med den ordningen der. Akkurat. Tusen takk skal du ha, Lena Elisabeth Jørgensen, avdelingsdirektør i Husbanken. Bare hyggelig. Det selges altså hus på bygda, det selges hus i byen. Og sentralt for alle boligsalg, alle boligkjøp, er selvfølgelig bankene. Bankene er der og formidler lån til de som trenger å kjøpe bolig. Og med oss nå har vi konserndirektør for kredit og risikostyring fra Sparebank 1 Nord-Norge, Liv Ulriksen. Og Liv, rapporten tapere og vinnere i boligmarkedet i Nord-Norge slår fast at boligprisene hindrer mobilitet i arbeidsmarkedet. Hvordan er egentlig reglene dere som bank styrer etter når en kunde søker om boliglån? Reglene er ganske mange, men jeg tenker hvis jeg konsentrerer meg om de 5 viktigste, så skal vi få et klart bilde ut av det. Og den som de fleste kjenner best til, det er jo at banken krever en egenkapitalandel på 15%. Akkurat. Det andre punktet som banken legger vekt på, det er at kundene våre har betjeningsevne. Det betyr at de også skal tåle en renteøkning på inntil 5% på lånet når vi innvilger det. Så kundene våre skal ha evne til å betale tilbake
og betjene rente. Og da har jeg sagt det tredje punktet også, kundene våre må ha evne til å betale avdrag i tillegg til rentene. Så er det også sånn at vi sier at kundene våre skal ha en gjeldsgrad som ikke er høyere enn 5%. Kanskje litt teknisk, men hvis du da tjener 500 000, så får du låne maksimalt 2,5 millioner. Vi ganger lønna med 5, og så finner vi ut hvor mye du kan få lov å låne. Det siste punktet er at vi også vurderer om kundene er kredittverdige. Vi ser om de har en god atferd. Når vi kjenner kundene våre, så vet vi også hvordan de oppfører seg, og det legger vi også vekt på. Hvis vi da går til det som har med boligbygging å gjøre, for den rapporten her, den slår jo fast at det bygges mye i byene, det bygges lite på landet. Hvis en kunde i din bank, Sparebanken Nord-Norge, søker om lån til å bygge et hus i, la oss si, Berlevåg, hva tar dere da utgangspunkt i? For det koster like mye å bygge et hus i byen som det gjør på landet. Hva tar dere utgangspunkt i da? Er det byggekostnaden? Ja, det vi gjør når vi får en søknad fra Berlevåg, og vi snakker om å bygge et helt nytt hus, da prøver vi å gi gode råd til kundene våre. Så hvis det er lite omsetning i Berlevåg, det er få ganger det selges bolig, da gjør vi kundene våre oppmerksom på det kanskje lurt av deg å ikke bygge en bolig til 10 millioner kroner, for da kan den falle i verdi hvis du skulle selge den. Og det rådet vårt er at kunden må være ganske trygg på at han har en langsiktig plan med å være i Berlevåg. Har han en kortsiktig plan, så er det mer utfordrende å få finansiert 85% hvis vi trekker fra den egenkapitalandelen. Så er det også sånn at det er et godt råd å gjøre kundene oppmerksom på det. For hvis man har et kortsiktig perspektiv og skal flytte, så kan man da risikere at en god del av den egenkapitalen som man putter inn i prosjektet, den vil være borte, for du får den ikke igjen hvis du skal flytte innenfor en tidshorisont som er kort. Men la oss være helt konkret, for hvis du tar utgangspunktet med 10 millioner. La oss si at en kunde som skal bygge et hus til 10 millioner i Berlevåg, han har 15% egenkapital, han har høy nok lønn til å forsvare de resterende 8,5 millionene, men det vi vet er at når det huset er ferdigbygd, så er det kanskje verdt bare halvparten. Vil dere likevel gi han 8,5 millioner kroner i lån? Nei, jeg tror vi ville råde han til å kanskje se for seg at han skulle bygge en bolig som var av litt lavere kostnad, og hvis han likevel ville gjennomføre det, så ville vi nok kreve at han hadde litt mer egenkapital enn de 15%. Akkurat. Men i byen så ville det kanskje vært enklere da å få... Ja, det vil være enklere, og det som er med byen er jo at der omsettes boliger hyppig. Akkurat. Hvis vi ser på boliglånsforskriften som du redegjorde for i sted, man må ha 15% egenkapital, man kan få lånt inntil 5 ganger inntekten sin, og man må ha betjeningsevne. Så er det også et unntak der. Man sier at i 10% av tilfellene så kan man fravike kravene i boliglånsforskriften. Når dere gjør disse unntakene, hvem er det da dere prioriterer? De vi prioriterer, det er noen grupper, men i hovedsak unge kunder. Ja. Så unge kunder, ja, og så prioriterer vi kunder som får problemer. Det kan bety samlivsproblemer, det kan bety sykdom, det kan være helsesituasjoner, ulykker, som gjør at de har en utfordring over en periode. Og da prøver vi så langt vi klarer å stå ved kundene midlertidig, bruke det skjønne vi har til å avhjelpe en situasjon. Så har vi et tredje tilfelle, og det er boliger som har en stor utleieandel. De vil slite med noen av de kravene. Men det er ikke et bygd byperspektiv som vektlegges i disse avvikene? Nei. Nei. Rapporten Tapere og vinnere i boligmarkedet i Nord-Norge slår også fast at mobilisering av arbeidsmarkedet er svært viktig. Og vi har snakket mye om det nordnorske potensialet, og det med å få flyttet folk til plasser der våre naturgitte fordeler tas ut er viktig i nord. Sånn som det er nå, så kan man hevde at det stimuleres i liten grad til vekst på bygdene, mens det stimuleres i høy grad til vekst i byene. Tenker du at bankene har et ansvar for å utjevne det, sånn som du ser det? Jeg synes det er et litt vanskelig spørsmål. I den grad vi er med i å finansiere investeringer i næringslivet, så er vi ofte med å realisere og være med å bidra til verdiutvikling og til å skape nye arbeidsplasser. Det kan være en måte å se det på at vi er med å bidra. Det andre er jo når
kunder og av oss ønsker å realisere drømmer, og vi er med på å få dem til å ha bolyst og bo i attraktive lokalsamfunn, og vi har et samfunnsutbytte som er med og bidrar til at folk skal trives der de er. Mm. Det vil være en del å si ja på en måte. Men hvis du spør om vi har sosialøkonomiske virkemidler til å få til en utvikling som er annerledes, eller få til den mobiliteten, så er svaret nei. Det er ikke bankene sitt ansvar. Nei. Og så har jeg helt nylig, så har Kjetil Rollnes, han har skrevet en kronikk i Aftenposten, der han har omtalt salige er de rikes barn, for de skal arve boligmassen i de store byene. Der slår han fast at dagens boligpolitikk langt på vei skaper et klasseskille. Og hvis jeg skal be deg om å være politiker, jeg vet at du ikke liker at jeg spør deg om det, men et lite øyeblikk. Hva synes du det bør gjøres fra politisk hold for å sikre mobilisering gjennom aktiv bruk av en boligpolitikk? Det er helt rett at jeg ikke har lyst å være politiker. Og det er heller ikke bankens rolle, og heller ikke min. Men jeg kan prøve å distansere meg fra at jeg jobber i bank, og så kan jeg si at en av de viktigste tingene, tenker jeg, det må være å sørge for at det bygges nok boliger. Det vil være å dempe prisveksten, og det vil være et virkemiddel som det offentlige kan ta større ansvar for. Og så finnes det jo mange typer økonomiske virkemidler gjennom skatte- og avgiftspolitikk og gjennom finanspolitikk. Vi har ligninger, vi har avskrivningsregler, vi har rentefradrag, vi har gevinstbeskatning. Alle de tingene kan være med å påvirke hvordan staten vil medvirke til at vi motvirker et klasseskille som kanskje er i ferd med å utvikle seg. Det neste er jo et område som vi prøver å påvirke når vi sier at infrastruktur er en nøkkel, og kanskje for Nord-Norge spesielt en kritisk nøkkel. Det å ta hele landet i bruk, sånn at det er like vilkår for alle til å bo og leve og bygge sine bedrifter, det er et virkemiddel også i denne klasseskilledebatten. Så god infrastruktur, det er et kjempeviktig virkemiddel også i denne dimensjonen. Som også det offentlige kanskje må ta det største ansvaret for. Absolutt. Tusen takk skal du ha, Liv Ulriksen, konserndirektør for kreditt- og risikostyring i Sparebank 1 Nord-Norge. Boligpolitikken skaper altså vinnere, og den skaper tapere. Og vi har lært at kanskje er boligpolitikken til hinder for den mobiliteten som egentlig er kjempeviktig i den nordlige landsdelen i Norge, og kanskje også andre plasser. Og så er det kanskje også riktig, som Kjetil Rollnes har skrevet om i sin kronikk, at vi er i ferd med å etablere et klasseskille. Hva vet jeg? Det som i hvert fall er sikkert, det er at Norge har stått opp i lignende utfordringer tidligere, og vi har instrumentene som skal til for å gjøre noe med det. Så vil bare fremtiden vise om Husbanken kanskje vil få et nytt oppdrag, eller om andre regler skal innføres for å bøte på det som kanskje da er i ferd med å utvikle seg til å bli et problem. I denne episoden av Nord-Norge i verden har du møtt forsker Karl-Erik Nyvold fra Kunnskapsparken i Bodø. Du har møtt avdelingsdirektør Lena Elisabeth Jørgensen fra Husbanken i Nord-Norge, og du har møtt konserndirektør for kreditt- og risikostyring i Sparebank 1 Nord-Norge, Liv Ulriksen. Nord-Norge i verden er produsert av Sparebank 1 Nord-Norge i samarbeid med Helt Digital. Musikken du har hørt er laget av Emil Karlsen. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas, og vi høres igjen i neste episode.